Hei sann, Mirsa her fra Muji Consulting. Dagens gjest er Reidar Myrvang. Reidar Myrvang har bred erfaring fra ledelse og salg hos ledende aktører både fra finans- og detaljhandelsbransjen, hvor du blant annet var leder for salgsavdelingen fra selskapet Orkla Finance Asset Management i Asker og Bærum. Og du var også tidligere konstituert assisterende banksjef i Lillestrømbanken. Du har jo også jobbet siden 2014 som daglig leder for Lederrådgivning AS, hvor du blant annet har jobbet med å gjøre ledere og medarbeidere mer effektive og dyktigere i sine ulike roller. Så dagens intervju vil da være om ledelse. Vi skal også snakke litt om kommunikasjon, konflikter og Reidars erfaringer med å jobbe med ledere som konsulent. Så Reidar, tusen takk for at du tar deg tid til samtalen. Veldig hyggelig at jeg får lov til å komme hit og snakke med deg, Mirsa. Bare hyggelig. Kunne du fortelle oss litt om hvem du er og hva du jobber med, litt mer konkret? Ja, som du sier så er jeg daglig leder i Lederrådgivning AS. Det er et selskap som ble etablert høsten 2014. Og utgangspunktet er at vi jobber med det som er forskningsbasert. Mm. Det vil si det vi vet virker. Så i stedet for å tro, anta og mene, så jobber vi mye mer med det som er konsentrert. Blant annet innenfor leder- og medarbeiderutvikling. Mm. Og for tiden så er det veldig mye karriererådgivning også i form av in between jobs eksempelvis. Ja, det er jo veldig spennende. Så forskning er et stort fokus i selskapet? Det er veldig stort fokus på det, for det er, slik jeg ser det, mer enn nok av konsulentselskaper som jobber med det som ikke er evidensbasert. Og da ønsker vi å skille oss litt ut med henblikk på å bruke det man for eksempel lærer på gode studiesteder og tar det mer ut i næringslivet, eller innenfor kommuner, stat og så videre. Ja, spennende. Vi har jo snakket litt om at du har jo disse tidligere lederrollene, blant annet i Lillestrømbanken og innen salg da, i Orkla Finance Asset Management. Kan du fortelle oss litt om de to rollene i forhold til de lederposisjonene du hadde der? Utgangspunktet er at man må ta og se litt tilbake. Se litt hva som skiller de to organisasjonene fra hverandre. Mm. Lillestrømbanken er en av de store aktørene innenfor Eika-alliansen. Og det det er tufta mye på, det er den relasjonen som er mellom bank og privatkunde. Mm. Kort og godt, menneskene som sitter i ulike posisjoner, gjerne rådgiverne, som har veldig mye kontakt med kunder. Innenfor Orkla Finans så var det litt annerledes. Der var det mer fokus på salg, salg av investeringsprodukter. Og kanskje ikke så relasjon- eller menneskeorientert som det som er realiteten innenfor de lokale sparebankene eksempelvis. Mm, spennende. Så det er jo en stor forskjell i forhold til ledestil, som vi skal snakke litt senere om da, sånn sett. Det er. Men hva er på en måte, vil du si det er noe forskjell i rollen som leder i disse to organisasjonene? Så jeg utdyper litt. Det er det. Det jeg erfarte er at når man jobber med mennesker eller medarbeidere som er godt voksne, så krever det kanskje en litt mykere lederstil enn det som gjerne er innenfor tradisjonell og bankvirksomhet, hvor fokuset er mer på kroner og målinger. Ja. Og det man vet er jo det at utøvende lederskap, eller en form for transformasjonsledelse, gjerne er det beste man benytter når man skal få det beste ut av medarbeidere, men innenfor den mer harde bankvirksomheten som asset management, så var det mer transaksjonsledelse, målinger, resultater og så videre. Ja, det er jo interessant det du sier med transformasjonsledelse. Bare for å legge til da, så har jo han Bass blant annet skrevet mye om det på 90-tallet da. Mm. Og jeg vet også at Tore Hillestad fra Norges Handelshøyskole har også skrevet litt om det da.
Og det er jo veldig tydelig at det er en ledelsesteam som skal få det beste ut av ansatte da, for at det er relasjonelle da. Det er det absolutt, og det som er fordelen er jo også det at man vet alle kan bli ledere, men alle kan ikke bli like gode ledere. Mm. Og det er å trene aktivt, eller være bevisst på hvilken ledestil man utøver i form av å benytte de ulike mekanismene innenfor det, det er jo det som gir de beste resultatene, ref det du sier om forskning. Mm. Vi beveger oss videre. Vi skal jo snakke om ledelse, og det her er litt subjektivt spørsmål til. Hva er på en måte ledelse for deg? Ledelse er så mangt, men det jeg velger å tenke rundt ledelse, det er å gå sammen med de man er ledere for. Mm. Gå i bresjen og være en drivkraft, motivator for å skape de virkelig gode resultatene. Og samtidig er ledelse også det å se hver enkelt medarbeider styrker som man spiller bevisst på. Det man er god på, det blir man som gjerne bedre på hvis man får lov til å fokusere på det, kontra svakheter hvor man ikke nødvendigvis blir like god og ikke har den samme motivasjonen for det. Så positiv psykologi, det er viktig. Kan du fortelle oss litt om hvordan du har ledet i din lederposisjon i både Lillestrømbanken, men også i Orkla Finance Asset Management? Og da tenker jeg på ledestil og kommunikasjon og samarbeid da, med ansatte. Lillestrømbanken, det var jo mer relasjonsledelse eller transformasjonsledelse, hvor man var mye mer tett på hver enkelt medarbeider. Og ikke minst det, fokusere veldig på styrkene. For utgangspunktet er at vi gjorde en kraftig ryddejobb i Lillestrømbanken i sin tid, og det var for å få fram de beste resultatene, de beste egenskapene hos de menneskene som var der på den tiden. I Orkla Finans så var det mer en salgsrolle jeg hadde også, i tillegg til å være direktør for Orkla Finans ute i Asker og Bærum. Men det er klart, når man blir målt på resultatet selv av det man skal investere innenfor og plassere, så får man også den tanken at man må også bidra selv også ganske kraftig for å hevde seg. Interessant. Vil du si at det er noe forskjell i det å ha lederansvar som leder i Lillestrømbanken kontra som leder i salgsavdelingen i Orkla Finance Asset Management? Lillestrømbanken la nok mer fokus på det med frihet. Det å bruke styrkene til hver enkelt, og ikke minst det være rimelig bevisst som leder på å skape et godt kollektivt miljø. I Orkla Finans så var det mer fokus på hard HR, mer målinger, hvor knekkpunktet ligger på menneskene eksempelvis. Ja. Og resultatene. Og resultatene, ja. Hva er på en måte viktig for deg som leder? Du har kanskje sagt litt om det tidligere, men hvis du kan utdype litt, hva er på en måte preferansene dine? Hva er viktig for deg som leder? For meg som leder så er det viktig å ha frihet. Det er viktig å ha en beslutningsmyndighet. Og ikke minst så er det viktig for meg å se hver enkelt som jeg skal være leder for. Og noe av det første jeg gjør i en lederjobb, det er å ta en prat med de jeg har personalansvaret for. For å ta en sonderingssamtale. Hva er bra? Hva er ikke så bra? Hva kan vi gjøre sammen? Og utifra det så kan man også meisle en strategi for veien fremover sammen. Interessant. Vi leser jo mye om egenskaper, personlige egenskaper og stil som leder i både blant konsulenter i store selskaper som Deloitte og PwC og Accenture, men også fra forskermiljøet internasjonalt og i Norge, om at det er viktig for å lykkes som leder, at man har visse egenskaper. Så mitt spørsmål er til deg, hvilke egenskaper mener du at en leder bør ha for å lykkes da?
Det ingen tvil om at en leder må være god til å kommunisere, og må være god til å se hver enkelt, og man må også være god til å avdekke de styrkene som hos hver enkelt. Ved å spille bevisst på dette, så oppnår man også veldig gode resultater. Og et eksempel jeg kan dra da jeg begynte i Lillestrømbanken, så lå man på en 63. plass, totalt av 79 sparebanker innenfor beredde salg. Året etter så lå man på en 3. plass av 79 sparebanker, og mye av grunnen til at man lyktes med de endringene der, det var det å spille bevisst på hver enkelt sin styrke, og ikke minst det med motivasjon på å være en del av et team som faktisk presterer. Veldig bra. Det stort gap da, egentlig resultatmessig da. Og det jo en felles ansvar også da, ikke bare lederen som gjør jobben, men det et felles ansvar for å trekke i riktig retning da, og skape de resultatene sånn sett da. Det jo det. Man prisgitt hver enkelt medarbeider og at de ønsker å bidra. Og det å skille seg litt ut, for eksempel ta og feire underveis, det å ha en del sosiale anledninger, det å vise de beste, de som presterer, de som hever seg hele tiden, det viktig for å synliggjøre at man på rett vei. Absolutt, absolutt. Vi har jo snakket om ledelse nå, men mye av forskningen og mye av også denne praksisen konsulentene utøver til bedrifter handler om hvordan skal vi få gode ledere. Hvordan skal vi få en ledelse som utøver god ledelse. En ledelse som tuftet på gjerne menneskene først og så resultatene etterpå. Så mitt spørsmål egentlig, hva god ledelse i finansbransjen? Jeg tror god ledelse i finansbransjen ikke så mye forskjellig fra hva som god effektiv ledelse generelt. Det det å spille på parti, se styrkene til hver enkelt og være et godt forbilde. For det som viktig at det stor grad av tillit mellom både leder og medarbeider, og medarbeider til leder. Og en ting man skal være rimelig bevisst på at det man sier, det noe man gjør. For hele tiden så det tillit det bygger på. Så det litt sånn, det med å etterleve egentlig hva man sier, hva man gjør, altså hva man sier, hva man tenker og hvilke holdninger man har ut til sine ansatte veldig viktig da, oppfatter jeg da. Jeg tror det noe av det viktigste, for det bygger i tillit hele veien, og man ikke noe godt forbilde som leder, eller lar det skue og gå, såkalt laissez-faire ledelse, så har man et problem, og det man vet også at 50% av alle ledere før eller siden må som regel gå ufrivillig, og det gjerne fordi man ikke leverer resultatene som avtalt, eller at man ikke har tillit, eller ikke evner å ivareta den jobben man skal gjøre. Ja. Det forskningsresultatet som viser det, de tallene? Det det, og det noe Handelshøyskolen B eksempelvis viser, og det man skal ha i bakhodet at utskiftninger, det kanskje ikke det smarteste man gjør, for det å rekruttere dyrt, men de lederne du skal ha, de må være interessert i mennesker og ville dem vel, for at det skal bli best mulig. Jeg helt enig med deg. Vi vet jo at ledere bruker en rekke verktøy, og det kan jo være medarbeidersamtaler, 360 feedback, utviklingssamtaler, noen kaller det for det, det kan være KPI-målinger, og så videre, og så videre. Så mitt spørsmål hvis du kan nevne hvilke verktøy det du brukte som leder, både i Lillestrømbanken, men også i Orkla Finance Asset Management? Jeg hadde veldig mange samtaler med hver enkelt, og jeg tror det var noe av suksessen egentlig, det å ha en ukentlig samtale for å følge opp både hvordan det går, hvordan man ligger igjen resultatmessig, og ikke minst hvilken proaktivitet man gjennomfører.
I tillegg så brukte jeg også personlighetsprofiler for å avdekke litt mennesketype, for da vet man også hva som gjerne trigger den enkelte for å prestere best mulig og spille bevisst på det rundt styrker. Ja, da har vi jo snakket litt om verktøy og sånt, men vi vet jo at ledere på en måte også, den rollen som leder har jo fordeler og mindre fordeler. Så mitt spørsmål kan du nevne noen fordeler med det å være leder i dagens organisasjoner? Fordelen med å være leder i dagens organisasjoner er kanskje det at hierarkiet er litt mindre enn det som var tidligere. Mm. Og i tillegg så har man kanskje blitt litt mindre konservative enn det man var tidligere. Og det borger for at man får større beslutningsmyndigheter, og at avgjørelser kan tas raskere eksempelvis. For det er noe med det at medarbeideren og lederen vet gjerne hvor skoen trykker, og da er det noe med det å ha mulighet å kunne implementere noe relativt raskt. Men hva er på en måte baksiden, eller det som er mindre bra med å være leder i dagens samfunn og dagens organisasjoner? Jeg tror noe av det som overrasker mange ledere er hvor kjapt ting kommer på bordet. Mm. Spesielt det hvis det er pressedekning rundt uheldige saker og det, så kommer det relativt fort ut på nettet eksempelvis. Via sosiale medier og det. Så det er klart man er mye mer på alerten enn det man var tidligere, og det krever jo også at man er ganske til stedeværende hele tiden. Mm. Så mobiltelefoner, PC-er, internett og så videre og så videre, det er avgjørende, også ikke minst det også at mange arbeidsoppgaver blir erstattet av roboter, datamaskiner, kunstig intelligens og så videre. Mm. Så det skjer hele tiden endringer, og endringene er gjerne slik at menneskene forsvinner, men arbeidsoppgavene blir ikke borte, så det blir mer på hver enkelt. Mm. Ja, så arbeidskapasiteten med andre ord blir høyere og høyere da? Ja, du kan til en viss grad si det, men i sentimentet som har vært nå, så har man valgt å kutte veldig mye på bemanning innenfor olje- og bransjen eksempelvis, og det forplanter seg også ut i både hotell, restauranter, butikker og så videre, og det er klart, da reduserer de også bemanningen. Absolutt. Men det som er jo at arbeidsoppgavene blir jo som regel ikke borte. De blir overført til de få som er igjen, eller de som skal ivareta videre. Og det kan jeg tenke meg er en stor utfordring når arbeidsmarkedet er så dårlig da. Så får jeg innfor oljesektoren da. Selv om tallene, jeg vet ikke hvordan tallene er nå, og spådommene i fremtiden, men det får tiden vise. Ja, det er spennende tider, og det kreves omstillinger, og veldig mange organisasjoner endrer også. Mm. Da tror vi beveger oss litt videre og snakker litt om utfordringer som du har hatt som leder. Da. Så mitt neste spørsmål egentlig er, hva er det du mener har vært din største utfordring som leder i karrieren? Min største utfordring innenfor karrieren, det er nok det å omstille seg fra dagligvarebransjen til eksempelvis bank- og finansbransjen. For det er klart, det er en annen kultur der, og det er kanskje noe av det som krevde mest. På hvilken måte da, hvis du kan si litt? Det er mye mer målinger individuelt. Du er nødt til å prestere til enhver tid. Og ikke minst det at du også er prisgitt markedet som beveger seg opp og ned. Mm. Men det har vært en veldig morsom tur. Ja, jeg skjønner. Det er spennende. Nå beveger vi oss litt videre til neste emne, som også er sterkt koblet til ledelse, og det er kommunikasjon. Og vi vet jo at kommunikasjon er både enkelt og både vanskelig.
sånn sett. Så mitt spørsmål i forhold til din jobb som tidligere jobb som konstituert assisterende banksjef i Lillestrømbanken. Hvordan var det samarbeidet du hadde med teamet da, der du hadde den lederposisjonen? Kan du si litt om det? Utgangspunktet var at vi hadde mye sammenkomster, eller det vil si mye teammøter, og mye av teammøtene, det gikk jo kort og godt ut på det å bli kjent med hverandre. Mm. Hva var man god på? Hva kunne man bli bedre på? Og hvem kunne man spille på sammen, eksempelvis? I tillegg så hadde jeg også en del aktivitet utenom, ulike konkurranser og den biten, for å ufarliggjøre det rundt det å faktisk ha målinger og det å prestere. Og det vi kjørte veldig mye på var ikke individuelle målinger, det var mer teamorientert. Teamet presterte i sammen. Mm. Men hva med kommunikasjon ut til teamet som leder? Hvordan skjedde det? Utgangspunktet er at jeg hadde to teammøter hver uke, hvor jeg delte avdelingen i hver sin halvpart. Og ut fra det så fikk man også de gode samtalene, hvor man kunne ta opp det som var bra, og det som ikke var like bra, og det sørger for å ufarliggjøre litt også. Mm. Og det som er viktig å være bevisst på er jo det med en medarbeidersamtale. Hvis man velger å ha den en gang i året, og det er da man skal komme med det som er negativt, så fungerer ikke verden slik. Mm. Man er nødt til å ta tak i det med en gang, det som ikke fungerer, og ikke minst det som fungerer, det er det man bygger opp under hele verden. Ja, det er litt sånn som innenfor idrett og blant fotballspillere, en tendens til at de har ikke fokus så mye på det negative, de har fokus på å løfte, sant? Fokus på det som er positivt, da. Ja. Og det å løfte hverandre. Nils Arne Eggen også var jo en pioner innenfor fotballen, og han sa jo at, til spillerne sine at ikke vis meg hva du ikke kan, vis meg heller hva du kan. Ja. Og det er jo en positiv psykologi, og det som er veldig bra er jo at mer og mer av dette kommer fra USA også, at det blir adoptert her, men man har fortsatt en del ulempe med janteloven, eksempelvis. Du skal ikke tro at du er så mye bedre enn de andre, og så videre, men det må faktisk kunne være lov til å være god og skille seg litt ut også. Ja, det synes jeg også. Det tror jeg vi er enige i, begge to. Så tenker jeg også at det er viktig å bygge opp rundt et mestringsmiljø kontra et prestasjonsmiljø, for det man vet ut til. Det er et veldig godt poeng. Kan du utdype det litt for seerne, hva du mener med de to begrepene? Ja, mestring, det handler om at man greier å ivareta oppgavene best mulig, og ikke minst det som man skal være rimelig bevisst på, er at det er med seg selv man konkurrerer med hele tiden, så greier man å heve det man gjør hele tiden litt grann, så blir man bedre. Prestasjonsmiljøet, det er jo mer fokus på de som er 1, 2, 3, for eksempel på salgskonkurranser, og så blir det mye mindre fokus på de andre som er, ikke kommer like høyt opp på listen igjen. Og hva resulterer det? Jo, gjerne en gjeng som er demotiverte, og som ikke presterer på det beste av sine styrker, eksempelvis. Så det å bygge opp rundt et mestringsmiljø, det er noe man bør bli mer og mer bevisst på. Absolutt, og det er et ordtak som sier at smart arbeid slår alltid hardt arbeid. Ikke sant? Så la oss gå litt videre. Kommunikasjon har jo noen utfordringer også, som leder. Så mitt spørsmål er litt mer, hva mener du har vært utfordrende med kommunikasjon som leder i Lillestrømbanken? Det som kan eller er utfordrende, det er jo at vi mennesker er forskjellige. Vi har ulik personlighet, og det tilsier også at vi har ulik oppfatning av det som kommuniseres. Så utifra hvordan vi er skrudd sammen eller bygd opp, så må du komme med budskapet ditt på ulike måter. Noen liker å få det direkte verbalt, andre liker å få det presentert skriftlig eksempelvis, så det er noe med det å avstemme og finne ut hva er det som fungerer mellom meg og det jeg skal kommunisere, og den andre part som skal
øge dette og ivareta eksempelvis. Vi går litt videre til konflikter, og konflikter jo noe som viktig i forhold til næringslivet, fordi konflikter vanlige. Det vanlig at man opplever konflikter, og det noe man kan lære av, tenker jeg da. Så mitt spørsmål jo egentlig om du har opplevd noen konflikter, og om du kan trekke noen eksempler på det. Jeg har opplevd flere konflikter, og det rimelig bevisst på for å unngå konflikter, eller at de skal reduseres, det at man tar det som dilemma eller problemet med en gang. For konflikter har en egen evne til å bygge seg opp hvis det ikke noen som ivaretar eller velger å håndtere det. Mm. Så et godt råd, det å sette seg ned, snakke sammen hva som kimen til konflikt og få avklart hvordan kan man rydde opp i eller løse dette på best mulig vis. Mm. Du sa jo at du har opplevd konflikter, men hvordan har du håndtert de konfliktene du har hatt som leder? Kan du trekke fram et eksempel og si hvordan du har gått fram i den prosessen? Ja. Jeg har hatt, som jeg nevnte i sted, flere konflikter, og mye av det har jo vært kort og godt det at man ikke har ønsket å gå i samme retning eksempelvis. Og da det gjerne sånn at man må sette seg ned og finne ut hva beste løsning. Og kanskje det av og til slik at den beste løsning at en person velger å fratre jobben eller få andre arbeidsoppgaver fordi man ikke enig eller ikke motivert for den veien man skal fremover. Ja. Vi beveger oss til siste emne av intervjuet, og det din jobb som konsulent i selskapet Lederrådgivning AS. Hva og hvordan jobber du med ledere i det selskapet? Med hensyn til å skape gode ledere og skape gode løsninger da, på utfordringer. Mye av jobben som gjøres jo det vi har snakket om tidligere, det å vite hva som situasjonen. Og det å avdekke situasjonen, det kan man gjøre på mange måter. Man kan ta et kvalitativt intervju med den lederen eventuelt og medarbeidere. Og det en stor organisasjon, så kan man også kjøre kvantitative undersøkelser eksempelvis for å avstemme arbeidsmiljøet, hvordan motivasjonen eksempelvis, tilbakemeldinger, feedback, turnover intensjon og så videre. Så det mye man kan gjøre, men det jeg tenker det viktigste, det å få fakta på bordet. Hva realitet? Hva ønsket situasjon? Og det gapet der, hvordan løser vi det på et best mulig vis for å komme dit vi ønsker? Hva opplever du utifra din erfaring med å jobbe som konsulent, coach og foredragsholder da, innen ledelse som utfordrende for ledere i næringslivet? Det jeg opplever gjerne det at man ikke tar seg tid eller ikke ønsker å sette seg ned sammen og snakke grundig om det som kimen til eksempelvis om det en konflikt eller veien man skal fremover. For det viktig å være bevisst på det at kommer man inn som en ny leder, så det en selv som ny leder. Organisasjonen den samme. Medarbeiderne som regel de samme, og de har forventninger til deg som leder. Så det at man skal tro at man kommer inn som et orakel og skal løse alt mulig, det pleier som regel ikke å stemme. Det som pleier å være den beste måten å snakke sammen, avstemme forventninger og derfor jobbe fremover. Ja, det virker jo som mye mer rimeligere og realistisk sett da, enn å komme som orakel og tro at man skal løse alle problemer. Ja, men så vet du også at det mange som har den innstillingen, og de går som regel på trynet også. Ja, det vil jeg tro også, fordi jeg tror ikke at disse vil ha så god forutsetning for å lykkes som gode ledere i så fall. Og så det et annet aspekt med dette, jo hvordan organisasjonen velger å innfase den nye lederen eksempelvis. Har man et godt onboarding-program, og gjerne offboarding-program for den som skal gå eventuelt, eller hvordan man velger å løse det.
Men det å ha en plan, det å ha en struktur, det å ha en del aktiviteter som forberedt når man starter, det viktig for å komme best mulig ut fra hoppkanten, eksempelvis. Mm. Utifra den jobben du har i lederrådgivning AS, så møter du på ganske mange ledere i din daglige virke, og i din forbindelse så lurer jeg egentlig på, kan vi trekke noen likhetstrekk ved lederrollen og det som utfordrende med det, uavhengig av bransje? Utfordringer vil det som regel bestandig være i en lederrolle, men det jeg kan si at de virkelig gode lederne, de interessert i de menneskene som de skal være ledere sammen med, og ønsker de alt vel, det vil si investere i dem, bygge dem opp, og ikke minst bruke de egenskapene, styrkene som hver enkelt har. Så det å være interessert i menneskene du faktisk skal ivareta, utvikle, samt sørge for å skape resultater sammen, det noe av det viktigste som i en lederjobb, slik jeg ser. Ja, jeg har et oppfølgingsspørsmål sånn til på slutten her. Hva på en måte trekkene ved en dårlig leder? En dårlig leder nok en som trekker seg tilbake når det blir ubehagelige spørsmål eller diskusjoner, eller som lar det skure og gå uten å involvere seg i det, eller kort og godt mye fraværende, ikke tilstedeværende, ikke peker ut retningen man skal gå sammen, og som konsekvent eller ganske direkte bygger på de svakhetene hver enkelt har. Ja, og det jo utrolig viktig å vite hva dårlige ledere som du har gitt oss her nå, og jeg vil bare takke deg for et veldig hyggelig intervju. Lige måte, tusen takk. Ja. Og så vil jeg oppfordre alle til å finne deg i lederrådgivning AS. Hvor finner man dine tjenester? Det å gå inn på lederrådgivning.no, så kommer man rett inn på hjemmesiden. Og ta gjerne kontakt med meg på 974-68-774 for en prat. Og hvis dere har lyst til å vite litt mer om tjenestene i Mujic Consulting, så går du inn på www.mujicconsulting.no. Så sender du meg mail, så svarer jeg. Jeg håper at dette var nyttig, og så får dere legge igjen en kommentar nede i kommentarfeltet. Lik det, del det, og send oss gjerne spørsmål hvis du lurer på noe i forhold til ledelse, kommunikasjon eller konflikter. Inntil videre så får dere ha en utrolig fin dag videre.